annerledes enn andre skoler, føler jeg. Fordi at jeg har ikke gått på sangstudio siden første klasse. Jeg startet i åttende. Og da hadde, før det så hadde jeg RLE, men på sangstudio har vi KRL, tror jeg det heter. Men der får vi liksom mer innsikt på de forskjellige religionene, føler jeg. Ja, jeg synes det er kjempegøy å lære som, å ha en annen undervisning enn andre skoler, da. Det på en måte sier liksom, kristendom, da, som vi lærer her på Sønskjømme, er ikke det samme som på andre skoler, som Karen sa. Og det synes jeg er kjempebra. Og, ja. Ja, vi lærer om forskjellige religioner, og vi lærer også å akseptere andres meninger og andres religioner, og argumentere saklig for og mot hvorfor vi synes vår religion er riktig og hvorfor andres er riktig. Og de lærer oss, de legger veldig stor vekt på at vi burde kunne se fra begge sider av religion og ikke dømme en person etter religion. Vi lærer hva de står for og de forskjellige viktige hendelser da, i den katolske kirken og hvorfor vi mener det vi mener og på en måte hva vi står for. Og å vise respekt for andre religioner som vi ikke tror på det samme. Og, ja. Det vil si, jeg tror det vil si at Gud, at vi ble skapt i Guds bilde, og at vi er en del av Guds skapninger, at vi ble skapt for en hensikt, og at vi at Gud alltid vil være der for oss, og at han har en plan for alle, og at han vet hvordan vi har det, og at det bare er å be hvis du vil noe av tre. Ja, og selv om han ikke er der, eller selv om vi ikke ser han, så er på en måte der uansett hva. Og at gjennom bønn så kan vi få den kontakten som han vil at vi skal ha med han. Ja, jeg føler meg mer beskyttet på en måte. Jeg føler at jeg har et nærmere bånd til Gud ved at jeg får høre at jeg ble skapt i hans bilde, og at jeg bare, hvis det er noe jeg tenker på, eller noe jeg er bekymret for, så kan jeg bare gå og be til Gud. Det er veldig komfortabelt, og ja. Han har gjort det slik at vi kan på en måte lære å leve sammen i fred, og kunne på en måte leve opp til det han vil, at vi liksom skal leve opp til, da. Kanskje for å lære mennesker å ta riktige valg, fordi vi ble skapt med fri vilje. Vi kan jo velge om vi vil tro på Gud eller ikke. Og da tror jeg at mennesker ble sendt hit for å på en måte bli mer kjent med Gud, slik at de velger ham, og at de blir mer at de stoler mer på Gud, da, fordi de har tro valg. Å tro på Gud, og på en måte selv om ting ikke virker som det skal, eller hvis ting ikke går som det skal, da, så skal man alltid ha tro på Gud og vite at han kommer til å gjøre det på en måte du vil, eller ønsker, da, etter tid, når det passer. Være snill mot hverandre, og behandle hverandre som venner, da, og ikke skape konflikter som er helt unødvendig. Og på en måte leve opp til det han vil at du skal gjøre. Følge Jesus sitt eksempel, tror jeg. Fordi han sendte sin egen sønn hit, og han ble jo drept for oss og våre synder. Og da tror jeg at Jesus er et eksempel på hvordan vi kan være. At vi skal være barmhjertige og vise omsorg til de fattige, for eksempel, og ikke være så full av hat, og vise mer kjærlighet i stedet for å vise hat mot andre. Å tørre å gjøre, eller å følge et kall, da. Ja. Alle mennesker har et kall. Og akkurat nå så er jeg litt usikker på hva det er akkurat, men jeg tror virkelig at etter hvert i livet så kommer jeg til å finne det kallet som Gud har tatt meg til å gjøre, da. Ja,
Jeg vet ikke, som sagt, jeg er bare 15, så jeg vet ikke hva jeg er ment til å gjøre, men jeg har jo forskjellige interesser, og jeg tror at ting skjer for en grunn, at Gud lar ting skje for en grunn, at ikke ting skjer bare fordi det er tilfeldig, at kanskje det er en grunn til at jeg gjør det jeg gjør, slik at jeg kommer, slik at for eksempel jeg blir til det jeg kommer til å bli til i fremtiden, for eksempel, at som sagt, at Gud har en plan, at han vet liksom hva jeg gjør med livet mitt. Han har alt planlagt. Fra det da jeg har lært hele livet mitt da, er at når vi dør, så går vi opp til himmelen og er med Gud, og lever i paradiset med alt som er godt da. Og det er det jeg tror på da. Jeg tror også det samme egentlig, at vi blir hentet opp av Jesus, og at han sender oss til paradis. Og ja, at mennesket endelig får møte Jesus og Gud. Det er jo det vi har ventet på lenge. Ja. Ja, eller... Jo, alle som tror, tror jeg, jo. Fordi at Gud tilgir alle mennesker, eller han tilgir deg for synder du har gjort også da, hvis så lenge du ber til han og lever slik, ja, lever et godt liv og slik en kristen eller katolikk skal leve. Ja, så lenge du lever et godt liv og følger Jesus sitt eksempel, så tror jeg at du kan komme opp til himmelen. Ja, ja, du føler deg trygg, varm. Du har ikke noen bekymringer som du hadde da du levde på jorden, for eksempel, tror jeg. At du lever et bekymringsfullt liv. Nei, et liv uten bekymringer. I himmelen. At, ja. At ikke du er så veldig redd for ting som du kanskje hadde vært redd for i det forrige livet ditt. Det kommer an på omstendighetene og hva man går gjennom akkurat da i den perioden i livet da. Og for meg i hvert fall, så er det slik at når jeg har en prøve, og jeg vet at jeg kommer til å gjøre det dårlig på den, og når jeg ber til Gud, og etter prøven så er jeg liksom, det er ikke kommet en karakter, jeg har ikke fått den karakteren jeg forventer. Så er det sånn, åh, Gud, hvor var du for meg da? Liksom, ja. Etter hvert så begynner jeg å tro igjen. Fordi jeg vet at det var Guds plan, og jeg vet ikke hva det som kommer til å skje etterpå. Så hvorfor jeg mener at alt skjer for en grunn, og vi burde ikke være negative og ha tvil i Gud, fordi han har en plan for alle sammen. I hvert fall mitt tilfelle da, det kan gå til moren min, for hun er veldig religiøs, og hun har veldig mye å si da, og fortelle meg om tro og alt det der. Så jeg har alltid noen som jeg kan gå til og få snakke med, og det er jo veldig viktig. Ja, jeg synes du burde ha noen å snakke med, eller en prest for eksempel, som Karen sa, slik at du får fått ut tankene dine om din religion og din tro på Gud, og slik at noen faktisk hører på det du har å si, og at de gir deg noen råd på hvordan du kan holde troen oppe, slik at ikke du bare liksom blir mer sånn, at du bare mister troen mer og mer, at noen kan snakke med deg, og ja. Tro på Gud da, og han kommer alltid å være der for deg. Uansett hva du går gjennom i livet ditt, så er han alltid der selv om du ikke ser han. Jeg tror du burde følge Jesus sitt eksempel, og følge den gyllene regel. Gjør som andre som du vil at andre skal gjøre mot deg. Og ikke være så negativ, og prøve å spre kjærlighet til alle rundt deg, slik at alle blir glade, og at du også selv blir glad. Ja.